Right. Åh. Det er seriøst så jævla nok med bare ett game I gangen. Åh. Skal vi se her. Pop, pop, cat. Oi, oi, oi. Det helt jævlig. Fuck der Nelon her. Gold så sinnssykt trash. Trish! Og gold. Oh my god, det trenger bare en til på Pantheon nå, så har jeg nok en mastery, whatever. Oh god, let's not look at that. Fire! Ooh! Last pick, eller nesten. Nesten last pick. Det blir nok ikke å få. Mid har lyst til å swap. Top har lyst til å swap. Jungle har lyst til å swap, selv om at han picker samtidig som hem. Men, you know, junglers. Junglers be jungling. Jeg har ikke drevet å spamme swap ennå, så jeg begynner nesten å lure på om jeg får lov til å spille det. Får lov til å last pick. Jeg tar noe å si, jeg må spille shit med damage uansett hva som I team doesn't fucking exist. Da får jeg komme opp til platt igjen. En Nautilus. Ha. Nei, ikke ta MF-en min, de fette! Spiller Disengage? Prob? Eller Bard? Ash har vært litt fun, men... Jeg ikke inne I en Draven. I think Bard is okay, actually. Renault, maybe. Fan, I guess good Renault. Renault, jævla nice mot Raven. Renata var nice, though. Riven, og. Jeg greier ikke komme til å pikke Riven, da, hvis jeg har gått, Renat. Eller, who knows. Folk kan jo kjøpe pikk, så. Whatever.
Ah, my misfortune. Stolen by AD carry. Sad times. Så jeg tror eneste gangen jeg bruker ulten min, det hvis Katarina dropper inn I oss og står rett at meg med og hun begynner ult. Da tror jeg at det ulta. Ellers enn det, så blir jeg ikke å bruke den. Kanskje for å sjekke objectives og sånt, maybe. Kanskje på Draven, hvis han oppe I trynet vår. Og vi har Rengar som på tur nedbått, maybe. Sketchy da, for plutselig så ulta jeg. Og så driver jeg meg for ulta samtidig. Og så bare... Dealer 20 noe damage. I don't know. Jeg liker at 3 av teamet mitt fortsatt står I fountain. Det litt sånn... I don't get it, dude. Get out, fucking play the game. De en Nautilus, jeg har ikke lyst til å gå opp her. Ok, de går den veien, good. Jævla synd at ikke teamet her, for at vi drept dem der, men whatever. Nå kommer vi. Et minutt, 10 sekunder inn. Da kommer vi. Altså... Joke. Oj, Captain Misfortune. Nej, jag är på level 2 här. Och vi är en mil unna level 2. Oh, actually. Play safe, ja. Da. Var du flink til. Oof. This is pain. Det ikke glad at... Det her en gold support, altså. Eller så hoveren da, der. Jeg bare tar den. Sikker på at jeg får den. Sånn. Litt grind poke. Det var greit. Der level 3. Jeg kan egentlig ikke roam. For det Nautilus. Litt trist. Burn.
Ah, damn it. Litt bedre enn såg der da. Damn it. Tar cannon her og. Dammit. De stakk jeg nesten for kun meg. Really? Really, nigger? That's fucking minion, dude. Den treffer ikke? Okay, yeah, sure, whatever. Skal jeg plukke teams her, eller? Yeah, maybe. A bunch of XP. Just lying around. Jeg tror ikke jeg kan mid uansett det Katarina der. Bare kjumpe unna. Tank items. Oh. Oh man, dude, I can do the rest. Can do the rest of them, no problem. Level 6, okay. The pusher, MF backer. Nei, det du ikke, okay. Hold kjeft, neger! Yeah, sure. Sure. Fuck you want me to do about that? Team. Chime. Lig back here, it's fine. Bunk. Litt irriterende så at vi ikke fikk til der han grubsen. Katter vi fedde, whatever, jeg spiller fette bird, dude. Wait, what?
That's a weird one. Man, jeg hater den her indikatoren på veggen. Veggen er mye lettere uten indikator, og Q er mye vanskeligere uten indikator, litt irriterende. Den så jævla feit, den trenger liksom ikke være så feit. Den kan være like tynn som resten, synes jeg. Det mye lettere å se da, hvor du hen, liksom. What am I doing? Braven gjør liksom ingenting litt kjapt. Han liksom bare her. Not really doing anything. Boop. I mean, we do nothing here, so whatever. An enemy has been slain. So whatever, we for Drake there. Good enough. Sånn kan jeg bruke ulten min. I mean, that's good though. Vi fikk både grøbær og fette Infernal Drake. Ikke dårlig. Skal vi se her. Hun tar jo creeps raskere enn jeg får lov til å liksom poppe de, så jeg får jo faen ikke de siste seksene mellom nå, det er så irriterende. Rengar, du ser at jeg har vision her, right? Du vet at har du kommet til portalen min? Right? Pinga da, til og med, dude. That's a bit whatever. Some decent damage. Nice dodge ammo fog. Thank you.
Good. Får vi litt damage på tårnet her også, MF. Jeg skal bare låta han ta med der, og så... Går jeg liksom... ulte jeg tårnet. Så bare dreper jeg han. But whatever. Jeg tror kanskje sikkert one shot med når jeg tenker meg om. Yeah, I shouldn't be here. Grabbing my things. Kan ikke jeg topp da? Kinda? Lustful Trailblazer. Få med Trailblazer først. At Raven ikke tiltet noe litt weird. Ha. Hvis jeg trenger Magic Resist? Ja, yeah, det gjør både Brand og Katarina. Jeg trenger Magic Resist. Men jeg tror det nok med bare den rene itemen. Hvorfor fighter vi det ikke, boys? Ja, men de er stønnet, dude! De er fette stønnet! Du trenger ikke helt når enemy team er fette stønnet! Retards! Come on! Come on! What? Fy faen, ass. Det verste er at jeg har jo faen med exhaust der også. Det er helt sinnssykt at de bare fette står der og gjør ikke en drit.
Nice. Nice. Big. Da er det vel en chime her også. Ja. Jeg får ikke barda så mye da. Jeg får mest bare 70 i lane, men det decent å sette i lane mot Draven som bard, så it's fine. Jeg har ikke fått gjort en drit, liksom. Well, that's worded. Boom. There we go. Good shit. Sånn kan jeg bruke ut min arc, bare for å isolate en target. Mens vi dreper noen annen, liksom. It's whatever. Ah, ok. Quay, kan du fette back? Fuck is this way, dude. Absolute fucking joke. Damn it. Oh, that's Drake. Then Cloud. You can't find Cloud, I guess. It's whatever. Yeah, I do nothing here. I can buy some time. Heals, boys. Hvorfor går de opp hit og fighter dem, denne MF'en her? Jeg fatter ikke hva holder på med. Nå døde der faktisk, wait what? Hvem var det som var fighter her oppe? Quay sikkert. Fucking retard. Yeah, Rengar, what the fuck? You doing, dude? Just back. Altså, etter et sånt der play, så reset dem, man, boys. Du har ikke lov å ha vision, Mr. fucking whatever it's called. Okay, let's go down. Let's go down.
no problem, dude. It's actually garbage. Hvordan han tapt mot deg? Kan du bare stoppe opp og ulte deg? What? Prøv ikke å juke Q-en min en gang før og bare begynne å stationary alt. What the fuck? Oh well, whatever. Jeg skulle ha backa og fått wards, men jeg gikk ned og hjalp han I stand. MF har så dårlig positioning, dude. Hvorfor hun der? Potet positioning, han MF'en her. Whatever. Og der tror jeg all magic resistance trenger, så jeg begynner å gå I litt damage. Litt grann damage! Kjøp en Sheen item også? Maybe, actually. Way is a fucking joke, though. Okay, we'll push back it. Great. Good. Oh my god, den way, dude, den her så shit. There we go. Legit bare trenger at folk kommer, right? Drit noe I crab, boys! Nei, vi skal da vel inn I enemy jungle. Whatever, boys. Hvorfor du der, Rengar? Åh, neger! Boosted. Faen, går han bort for? Helt fette stein. God. Jeg har ikke lyst til å gi dem objective bounties, dude. Thank you.
nå er jeg somehow høyere level enn MF. Ok, hun ble også 15. Fine. Damage. Enemy has been slain. Oof. Oh. Oh. Nice. Darius, what are you doing? Come on, dude. Hvorfor står de og leker med han? These guys are actually dumb. Faen også, jeg tenkte å skulte der. Nice. Okay. Good shit. That was a game. Oh my god, that was a game. Oof. Oi, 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 oi. Skal vi se her. 68 LP. Plus 21. Getting there. Ja, det I hvert fall ikke 20 minner wins. Nei, ja. Fy faen, altså. Jeg hadde jo 20 mer losses enn wins for noen dager siden. Jeg var litt trasig. But now it's all good. Bard strong. Oh well.